Vi åpner dagens luke. Den svær. Hvis noen kommer til å lure, så pysjen min fra Gina Tricot. Og tatueringene mine har vasket tatueringene i dag. Jeg kan vise den her, hvertfall. Se, så fin. Og så med Hanna sin håndskrift. Den var kjempefin. Det et strå eller et eller annet, og en blomst og ja, mental helse. Og den andre her, men den vanskelig å vise, for da viser jeg nippelen min, tror jeg. Girl power! Nei! Nei! Tenk den her, ja. En dildo med sugekopp på andre siden, så du kan sette den fast på ting. Det som så dritt med de tingene her, det at alle de sexleketøyene jeg får er matt svarte. Hva skjer med de? De ser brukt ut bare man har tatt på dem. Men nok om det. I dag så vet jeg ikke helt hva jeg skal. Kanskje hjelpe Hanna, kjæresten å male. Men jeg veldig usikker på om de skal male i dag. Jeg skal i hvert fall få lastet opp forbrukeren min. Så må jeg en tur på butikken. Det blir nok til at musken jeg koser oss alene i kveld. Jeg synes det egentlig bare er deilig. Jeg må lade opp litt før jeg skal hjem til det, for å være ærlig. For da elsker familien min, men jeg blir så sliten av bomkopp. Du har bestyrt til Sivar. Sivar, han ser ikke på videoene mine. Da får han vise det. Og hvis dere kjenner han, Sivar, ikke si noe til han. Jeg bestilte den her parfymen til han. Versace Eros. Er det sånn man sier det? Den blir han sikkert glad for, håper jeg. For han har ikke egen parfyme, tydeligvis. Han er 18. Altså, det er nesten ingenting som skjer i dag. Altså, det skjer ingenting i dag. Det eneste som skjer i dag er det at jeg sitter i den sofaen her og bare nyter en fredfull lørdag. Altså, jeg skal bare gjøre ingenting. Og jeg bare kjenner sånn, ja takk. Men jeg hadde lyst til å snakke litt med dere om en ting som jeg har tenkt veldig mye på. Og det er det her med trening. Og når jeg poster treningsvideoer på for eksempel Instagram, så er det veldig mange menn som skal pirke på hva jeg gjør og teknikk. Og jeg blir litt sånn, for det første, jeg har gått på CrossFit hvor man har en PT. Man har en trener på hver time. Så jeg har lært teknikk på så å si alt det jeg trener i flere år før jeg begynte å trene på sats. Nummer to, når man ser en video fra en vinkel. En video fra en vinkel på Instagram, så kan du ikke være i den posisjonen til å sitte og kritisere eller pirke på eller kommentere på hvordan folk har teknikken sin eller hva man gjør feil og ikke, fordi du er ikke der, du ser det ikke, og du er ikke en PT. Jeg har ikke fått en eneste melding fra en PT som sier at jeg gjør noe feil. Altså, hadde jeg spurt sånn, er det noe jeg kan forbedre, så hadde jeg tatt imot alle tips som kom, men jeg har ikke spurt om det. Og en ting som, altså, for å ikke høres jævla negativ ut nå, for det er ikke det som er meningen, det er bare det at jeg synes det er veldig slitsomt at når jeg nyter en treningsøkt, og jeg poster det til dere, fordi mange sier at man får motivasjon av at jeg gjør det da, så ender det med at det kommer 1-2 meldinger over at den, for eksempel, jeg fikk en kommentar på at rumpa mi var ikke langt nok nede på markløft. Og så sier jeg, ja, men du, jeg tar strak mark, da skal ikke rumpa mi bære i en squat, liksom. Markløft er ikke squat. Og så er det også en veldig viktig ting som jeg hadde lyst til å si, og det er det at alle kropper er ikke like, og det er det som er så flott med å ha en kropp, at ingen ser like ut. Og mine hofter er ikke like mobile som det Hanna sine er, eller en eller annen treningsvideo du ser på YouTube. Mine hofter er kjempeumobile, eller hvordan jeg skal si det. Altså, hoftene mine, kroppen min er ikke laget sånn. Og det er også ekstremt viktig å tenke på det, at alle ledd i andres kropper er ikke like som deg selv. Det er det som er litt irriterende da, fordi folk tror at man gjør noe feil, men hvis man faktisk er jævla god på trening og er en PT for eksempel, så vet man det. At det ser ikke likt ut på alle mennesker. Jeg ser, altså, min rygg, alt det jeg gjør er riktig. Ryggen min er rett. Magemusklene mine strammer seg, hvis vi tar knebøy som eksempel. Alt sånt der er riktig, men jeg har ikke mobile hofteledd, eller hva jeg skal si, sånn, jeg klarer ikke å holde meg straks, så da bøyer, da går jeg litt forover, uten å krumme ryggen, men jeg bøyer meg litt fremover, og det er fordi det er umulig for meg å gjøre noe annet. Jeg har ikke mulighet til det. Jeg synes bare det er kjempeirriterende, og det er ikke det at jeg ikke er mottakelig for kritikk,
Men det er bare det at det er bare en sånn der testo-helvete i de DM-sa mine når jeg trener. Og jeg er litt sånn, altså, for faen, liksom, om ikke det er ting som skader deg totalt, altså sånn at du kan faktisk ødelegge deg selv, da kan man godt si fra. Det er litt, det føles så håpløst noen ganger da, at når man faktisk liksom koser seg på trening og bare vil dele hva man har gjort i dag, så skal folk kommentere på alt. Og det gjelder ikke bare trening, det er jo altså alt man gjør her i verden, så skal folk ha noe å si på alt. Det er litt slitsomt noen ganger, selv om, ja, jeg er i den posisjonen hvor jeg bare må takle det, men det er fortsatt slitsomt. Nå er klokka 4, jeg har kjøpt inn til å lage wok til middag i dag. Jeg har smørt tatueringene mine og sånn. Det ble litt stor, sånn, altså jeg liker det altså, men... Når jeg tenkte å ta den her, så tenkte jeg ikke at den skulle være så stor, men jeg synes den er veldig fin. Nå ser den jo veldig rar ut, for den er helt ny. Jeg liker jo de best når de har på en måte sunket inn i huden, det overfladiske blekket har forsvunnet, og så er det hår som vokser ut igjen, da synes jeg det ser best ut. Jeg var litt sånn, skal jeg vaske i dag? Men så var jeg sånn, jeg vil heller vaske rett før jeg drar hjem til jul, så det er helt strøkent når jeg kommer tilbake, så jeg venter litt med å vaske til starten av neste uke. Og det er veldig mange som spør meg hele tiden om kjæresten til Hanna, om jeg kjenner han fra før, og sånt. Og kjæresten til Hanna, han har vært i vennegjengen min i mange år. Altså, vi har vært i samme krets siden... Ja, vi ble jo ordentlig kjent på videregående, det var vel det. Men vi har liksom alltid... Han har alltid vært i den der gjengen min fra Rea Tønsberg-området, da. Og han er helt... Han er så nydelig. Altså, de passer så jævlig bra sammen. Altså... Jeg er så glad i de to. Det er helt sinnssykt. Det er jo så sykt. Altså, det er så koselig, fordi siden Hanna og kjæresten da har funnet hverandre, så har jo også Hanna og jeg blitt nærmere. Både fordi vi begge flyttet til Oslo, og fordi hun da er masse med kjæresten sin, åpenbart. Og da er hun også med vår gjeng, og vi er med hennes gjeng, så det er bare helt nydelig. Jeg elsker det. Og jeg kommer fortsatt ikke over at det er Hanna sin håndskrift. Jeg synes bare, jeg ville liksom ha noe personlig da. Jeg har planer om å filme på julaften. Men greia med meg er det at så fort jeg drar hjem til familien min, så glemmer jeg alt som handler om jobb og YouTube og sånt. Jeg bare drar hjem der og blir trøtt, og så blir jeg sånn, vil bare liksom sitte og se på TV med familien og prate og slakke noe inn i satan. Så jeg vet ikke om jeg kan love dere det mest innholdsrike før jul og julaften-tiden på vloggmessen min. Men dere skal i hvert fall få være med, så jeg skal vlogge, og jeg skal prøve å vlogge hele julaften. Så langt det går, men det blir liksom sånn, det er mye familie, mye som ikke, mange som på en måte ikke vil ha med samtalene sine på YouTube-kanalen min, som jeg forstår. Så det blir nok mest sånn at jeg bare tar dere med, uten at jeg går inn i dybden på hva som skjer på julaften. Men nå er klokka 5:30. Hanna og kjæresten kommer og henter meg nå, fordi jeg skal være med opp til dem. Det ble litt forandringer i planer, så jeg skal bli med opp til dem, spise middag sammen med dem, og så skal jeg hjelpe dem å male i dag. Det blir veldig koselig. Jeg gleder meg. Så de kjører fra Storo nå, fordi jeg har vært der og shoppet litt julegaver. Så henter de meg. Du får høre noe sykt. Hanna, kjæresten og jeg har vært en hel sofa i 3 etasjer. Nå er det Beyond Burger på menyen. Det blir jettebra! Ja. Influencerne. And Christmas.
smågodt i går. Det var ikke noe mindre pose enn det her tilgjengelig, eller? Altså, de hadde ikke større poser. Det er ikke plass til neven min, så vidt dere. Luke 19. Ok, jeg tror jeg vet hva det her er. Penis skal på den, gjennom sånn. Du kan trykke på vibrering, så kan du på en måte her mot klitoris. Så du sitter oppe uten din med en vibrator, så det føles godt for begge. Ja, det ble jo... Jeg var jo hos Hanna og kjæresten til klokka... Ett i går nesten. Så sånn var det. Det var veldig koselig. Jeg skal nok hjelpe dem å male i dag også. Vi fikk da to strøk i stua. Since I'm on.